For å oppsummere sesongoppkjøringen hittil i år, så ligger vi langt fremme i forhold til i fjor. Vi har en stall var på plass mye tidligere, og spillerne har blitt selvfølgelig et år eldre og et år mer voksne. Så det ser veldig lovende ut inn mot seriestart i år. Spillerstall til Drøbafong i år er god balanse mellom rutine og ungdom. Vi har beholdt hovedstammen fra i fjor, og det er første gangen i de to årene jeg har vært her at vi har klart å beholde stammen fra året før. Det gjør at vi slipper å begynne på nytt igjen med det. Vi har per nå så har vi 3 96 spillere i A-stallen vår. Vi har 1 95, vi har, jeg tror vi har 5 93. Så vi har en rimelig ung gruppe der. Og så har vi da klart å få inn en del 980-88 modeller som har liksom som står litt for mer fysikk og rutine da. Så det ser veldig bra ut. Er det noen profiler, noen unge talenter eller veteraner som du vil trekke fram? Ja, altså vi har jo 2 stykker på opp mot G16-landslaget. Rino Falk Larsen og Samale Weiss. Vi har Mamadoula Tyr som har spilt høyere oppe. Han kommer til å bli god i år. Vi har Kjetil Karmark som også har spilt høyere oppe, som også ser ut til å få en god sesong. Vi har hentet inn en setter Kato Wonheim fra Nordstrand, som spilte på G18-landslaget og vært i lynsystemet. Så han ser også bra ut i år. Han var også bra i fjor for Nordstrand, men det har vært positiv i vinter. Så har vi en del unge utover det som ser ut som de kan ta et steg eller to i år også, som gjør at vi blir enda vassere enn det vi var i fjor. Vi ønsker som lag å framstå som et godt kollektiv, spille offensivt, der vi skal ha en god struktur. Det vil si at vi skal ligge kompakt og samlet, om vi er defensive eller om vi er offensive. Vi skal være gode på overganger, og vi skal prøve å ha et grunnspill som man ser tydeligheten av. Da. I årets tredjedivisjon så er det mange veldig bra oppgjør i vår avdeling. Vi har, jeg kan tenke med den avdelingen som vi spiller i, så føler jeg at vi har veldig bra, eller en del gode lag. Kanskje en 5-6 lag som kan være med og kjempe. Og så kan vi sitte på da, andre lagene oppå der, som jeg synes er alltid morsom å møte, fordi at der møter du tippeligaspillere og adekoligaspillere i SAS på 08 og Fredrikstad 2. Og vi har også Skeid 2 i år, som er et godt fotballag. Utover de så er jo det klart at Sprint Jeløy, det er jo alltid en høydere. Vi har også Oslo City, som er tøff i år. Hasleløren, som rykket ned i fjor, er bra. Korsvoll med Stig Mathisen som trener, som alltid har vært et topplag i 3. divisjon, eller har vært i 2. divisjon og opp og ned. Så det er mange gode oppgjør å glede seg til. Men det er klart at sprintkampen, den blir fin. Nei, vi ønsker jo å rykke opp. Det er jo klart at vårt ønske er jo at vi skal være en divisjon høyere enn det vi er. Vi har fasiliteter, og personlig så mener vi har potensial til å være der. Men det er alltid tøft.
Mange lag som ønsker å slå oss, mange lag som har ønsket å rykke opp. Og i fjor så var vi veldig close, men vi er ikke gode nok i avgjørende matchene. I år så har vi fått en vinter på baken, og vi håper at vi kan ta det siste steget da, opp. For det føler jeg at Drøbak hører hjemme i, minst i 2. divisjon.